Ofte så føler jeg nesten at den vanskeligste jobben når alt ferdig å bli sendt til miksing. For da begynner helvete, liksom. Lyden av min musikk tenker jeg jo først og fremst handler om stemmen, altså om historiefortellingen. For nå har jeg gitt ut 4 album, som alle egentlig er ganske forskjellige i forhold til, hvis man skal tenke sjanger liksom. Det er alt fra house til samtidsmusikk til ganske reinspikket pop, til veldig harde klubbrytmer, til ballade. Så på et vis så har jeg alltid tenkt at jeg liker så mye forskjellig, så hvorfor skal jeg bare være en sjanger? Mens det som binder det sammen da at jeg er veldig opptatt av det å formidle, eller å fortelle en historie. Ofte så prøver jeg jo å tenke ut tematikken for albumet, og hvilke sanger jeg vil ha, og så begynner jeg å jobbe på tekst og melodi, ofte med melodien i utgangspunkt av en lyd eller en beat eller en akkordrekke. Jeg liker best å være med produsentene og musikerne i studio, ikke at jeg sender det fra meg og så får jeg et forslag tilbake. Så henter vi inn da, hvis det er ting som vi vil ha organisk, sånn som stryketing, så er det jo at uansett hvor god midi det er, så får man ikke samme følsomheten eller samme vibratoen i buestrøket eller anslaget på klaveret. Så da går vi i et annet studio og spiller inn det, og så til slutt så legger jeg vokalen. Ofte så føler jeg nesten at den vanskeligste jobben når alt ferdig å bli sendt til miksing. For da begynner helvete, liksom. Og høre på alt fra en radio til fra Mac'en til store høyttaler til fra små plugger til store headset til... For det er helt absurd hvor store nyanseforskjeller det er. Og så når du da har mastret det, så er det ja, nei, den S-en der er litt skarp fra Mac'en, mens det funker i en hodetelefon, eller det er nesten litt helvete, spør du meg. Men da er det jo i hvert fall veldig gøy at folk oppsøker det, eller får det i best mulig kvalitet, altså all den jobben man har lagt ned i det, at det ikke bare komprimeres ned og kommer ut gjennom 2 små hodetelefoner. Ja, alle driver og forteller meg at det er en sånn vinyl-renessanse for tida. Og hvorfor? Det synes jeg skal være litt vanskelig å si, men det er vel kanskje litt sånn på et eller annet vis. Man har jo spådd lenge at romanen i papirform skal gå bort, eller magasinformat, eller så med internett og noe med at du kan laste ned musikk og ha alt på MP3 og sånn. Men så er det vel et eller annet med det fysiske eksemplaret. På de vinylene jeg har gitt ut, så har jeg også følt at man kan si noe mer med selve coveret, og med hva man har av innlegg, og som også på en måte komplementerer budskapet du har, eller det du ønsker å formidle med albumet. Så det er jo en veldig visuell, vakker ting. Med innspilt musikk så har man jo i hvert fall muligheten til å perfeksjonere det. Til at du sitter igjen med eksakt det du har sett for deg at det her skal være, eller hvordan du vil at det skal låte. Men så er det jo, i hvert fall opplever jeg en utfordring med det som man kaller regissørsjuka. Hvor regissøren rett før de skal liksom fargekorrigere hele filmen, så klipper om alt. Fordi man har sett seg så mett på det, og hvor mye kanskje av det intuitive, fine kan gå tapt. På alle albumene mine så er det i hvert fall én sang som jeg tenker, utgangspunktet var bedre enn det jeg endte opp med. Ekstremt mye, spesielt popmusikk nå, så går man jo og klipper, ikke sant? I vokalen. Det var et bra take, det var et bra take, det var det, sånn. Så pusser man og polerer på det, så det nesten høres ut som det er noe utenomjordisk som synger det, liksom. Alle mulige filtre. Mens live så får man jo fram alle de der feilene eller ting som oppstår uventet, eller... Og for min egen del så er jeg veldig opptatt av at
enhver konsert skal føles ny, eller at enhver tolkning av teksten skal oppleves som om jeg på et vis gjør det for første gang. Jeg elsker når det blir stille. Hvis man for eksempel har hatt preprod en hel dag, og nå som jeg har så sinnssykt mye beats på alle låtene, eller når man skrur av vifta, eller når man skrur av når man skrur av musikken. Jeg tror nesten jeg liker best stillhet.